Hva er Samaritanus bonus? Det er et brev fra troskongregasjonen, altså kongregasjonen for troslære i Vatikanet. Og temaet er omsorgen for kritisk syke og døende personer i lys av utviklingen innen biomedisin, lovgivning og organisering av helsetjenester. Troskongregasjonens oppgave er å fremme og beskytte katolsk tro og morallære, og uttale seg om spørsmål i tiden der det kan oppstå tvil om kirkens syn. Stadig flere land tillater former for eutanasi og assistert selvmord for disse sårbare pasientgruppene. Og både lovgivning og biomedisins fremskritt, som ofte umenneskelige bruken av teknologi, er en trussel mot verdien av et menneskeliv. Brevet bruker lignelsen om den barmhjertige samaritan, der han navnet Samaritanus bonus. Og hensikten med brevet er å opplyse hyrder og troende i tvilsspørsmål rundt det medisinske, åndelige og pastoralske omsorgen som vi plikter å gi pasienter i kritiske og terminale faser av livet. Videre å bekrefte evangeliets budskap som læremessig grunnlag, og minne alle som kommer i kontakt med kritisk syke og døende om deres oppdrag. Troskongregasjonen ønsker også å gi konkrete pastorale retningslinjer for komplekse situasjoner på en måte som kan fremme pasientens personlige møte med Gud og med Guds kjærlighet. Brevet er delt inn i 5 hoveddeler, og der del 5 er den lengste, og der formuleres kirkens lære på 12 konkrete underområder. Og jeg vil ta oss gjennom alle de forskjellige delene her. Samaritanus bonus begynner med å definere hva omsorg innebærer. Etisk og praktisk. Og det å forstå lidelsens mysterium, det går gjerne utover vår menneskelige forstand. Og det er bare med Guds hjelp vi kan begynne å fatte sammenhengen mellom menneskelivets verdi, lidelse og meningen med å leve. Opplevelsen av medisinsk pleie begynner med vår sårbarhet. Vi er en endelig og begrenset kropp, og samtidig en sjel som lengter mot det uendelige, mot evigheten. Vi blir avhengige så vel av materielle goder som av hjelp fra andre mennesker, og av vår opprinnelige relasjon med Gud. Vår sårbarhet gir grunnlag for en omsorgsetikk, hvordan vi skal ta av oss av hverandre på rett måte. Et rettferdighetsprinsipp for omsorg. Vi skal fremme livet og ikke skade noen. Og det har jo vært en del av den tradisjonelle medisinske etikken siden antikken. Omsorg for livet er derfor det første ansvaret og en ufravikelig plikt legen møter på, også når helbredelse er umulig. La oss ta en kikk på lignelsen som har gitt navn til dette brevet. Den barmhjertige samaritan, han får en inderlig medfølelse med den skamslåtte mannen i veikanten. Og han stiller seg ikke bare nær den halvdøde mannen, men han tar ansvar for ham, gir ham førstehjelp. Han løfter mannen opp på eselet sitt og tar ham med til et herberge og forskuddsbetaler verten. Men samaritanen går litt lenger. Han investerer i mannen, også med midler han ennå ikke har, men håper å tjene når han kommer til Jeriko. Det er Jesus Kristus selv som forteller denne lignelsen. Og ved å fortelle denne lignelsen tilskynder Kristus oss til en generøsitet i overnaturlig nestekjærlighet. Og han identifiserer seg også med enhver syk person. Det dere gjorde mot en av disse mine minste søsken, har dere gjort mot meg. Omsorgsetikken oversettes av Kristus i den positive gylne regel. Alt dere vil at andre skal gjøre mot dere, det skal også dere gjøre mot dem. I Matteus kapittel 7, vers 12. På sykehus og omsorgsinstitusjoner, i særdeleshet de som har et kristent verdisyn, må vi anerkjenne menneskets skrøpelighet og sårbarhet.
Og svakheten påminner oss om vår avhengighet av Gud, og innbyr oss til å svare med den respekten vi skylder hverandre. Alle som tar seg av en syk person, lege, sykepleier, pårørende, frivillige, prester, har et moralsk ansvar som handler om å være seg bevisst om at vi står overfor et umistelig gode. Menneske som person. Og det innebærer at vi må ønske hvert menneske velkommen som gave, beskytte og fremme menneskelivet inntil døden naturlig inntreffer. Det handler om å ha et kontemplativt blikk, et betraktende blikk for personen. Et blikk som vet å se hvert enkelt menneske som en unik og uentakelig gave, og som vet å vise omsorg for hele livet og for alles liv, som Johannes Paul 2. Formulerte det. Naturligvis må medisinen akseptere dødens grense som en del av den menneskelige tilværelsen. Men uhelbredelig er ikke synonymt med umulig å behandle. Det kontemplative blikket innbyr oss til å utvide vår forståelse av hva omsorg er, se personen i sin helhet, garantere den syke fysisk, psykologisk, sosial, familiær og religiøs støtte. Intensjonen om alltid å ta seg av den syke er det som setter kriteriet for å vurdere hvilke handlinger som må iverksettes i situasjoner med uhelbredelig sykdom. Og en levende tro hos personene som omgir den syke kan bidra til et sant liv i Gud hos den syke, selv om det ikke umiddelbart er synlig. Omsorgen for pasientens åndelige velferd kan hjelpe den syke til å holde ut i helliggjørende nåde og dø i Guds kjærlighet. Troskongregasjonens brev oppfordrer så alle leserne til å rette blikket mot den lidende Kristus. Erfaringene mange syke gjør seg, har Jesus Kristus selv opplevd. Det å få vite at en annen har gjennomgått lignende smerter som oss selv, kan i seg selv være til hjelp og trøst. I Kristi kors er alle onder og all lidelse i verden konsentrert. All fysisk smerte, all psykologisk smerte, all åndelig lidelse. Jesus opplevde alt det mange syke opplever. Manglende forståelse og hån, forlatthet og ensomhet, ufattelige smerter og angst, og tap av relasjoner. Mange av vennene hans forsvant. I sin egen kropp sammenfatter og forvandler Kristus all den menneskelige erfaringens mørkeste timer, men han gjør den til en anledning for et større håp. Døden har aldri siste ord. Kristus har beseiret døden. Og så ber troskongregasjonen oss også ta en betraktning og betrakte korset. La oss se på korsfestelsescenen, sier de. I Kristi kors kan den syke kjenne igjen sin lidelse, men vi ser også noen som står under korset. Og de har også en rolle. Som Jomfru Maria, Johannes og Maria Magdalena. De blir et levende tegn på hengivenhet og indre tilgjengelighet for kjærlighet, som tillater den syke å finne igjen meningen med sykdomstiden. De som blir stående under korset, gir Kristus den følelsesmessige nærheten som gjør at han, Gud som ble menneske, greier å gjennomleve de tilsynelatende meningsløse timene på korset. For det å oppleve seg elsket, det rettferdiggjør hele livet. Guds kjærlighet gir seg alltid til kjenne i menneskenes historie gjennom kjærligheten fra dem som aldri forlater oss, men blir værende tross alt. Samaritanens bonus peker på verdien i å bli værende hos den syke. Det er kanskje gjennomgangstema i hele dette brevet. Og tiden ved livets slutt er virkelig en tid for relasjoner. Kristus er selv nær den syke, i den syke. Og det kan mange av oss ha opplevd når vi har pleiet syke. Vi går styrket derfra. Og korset lar oss forstå at selv når det ikke er mer å gjøre, er det fortsatt mye å gjøre. For det å bli stående hos den syke, det er et av tegnene på kjærlighet og på håpet korset bærer i seg. Og her vil jeg bare skyte inn en personlig anekdote. Mine søsken og jeg, vi fikk oppleve å ledsage vår far tett de siste 10 ukene av hans liv. Han var alvorlig syk, redd for døden og for smertene,
Men det at han fikk oppleve å ha sine barn rundt seg hver time av sin siste tid på jorden, det ga ham en usigelig glede, trøst og mening. Nå stemmer alt, sa han. Troskongregasjonen understreker livet som en hellig og ukrenkelig gave. Uansett fysisk eller psykisk tilstand bevarer mennesket sin opprinnelige identitet og verdighet i det å være skapt i Guds bilde. Den barmhjertige samaritan kirke anser tjenesten for de syke som en integrert del av sitt oppdrag. Den barmhjertige samaritans program og kirkens program er å være et hjerte som ser. Et hjerte som ser hvor det er behov for kjærlighet og som handler deretter. Livets ukrenkelige verdi er en grunnleggende sannhet i den naturlige morallov og et avgjørende grunnlag for rettsorden. Og derfor kan kirken aldri godta at vi tar en direkte beslutning om å avslutte et annet menneskes liv. Heller ikke om noen ber om det. Det er å fornekte personens verdi og autonomi og ta Guds plass i å bestemme dødsøyeblikket. I del 4 så tar Samaritanens bonus opp enkelte faktorer som i dag begrenser evnen til å forstå den dypende og iboende verdien i hvert menneskeliv. Den første er den tvetydige bruken av begrepet en verdig død i sammenheng med et annet motor, livskvalitet. Dette er et utilitaristisk, nyttefokusert perspektiv som fokuserer på økonomi, økonomiske muligheter, velvære, skjønnhet og fysisk nytelse, men glemmer de mellommenneskelige, åndelige og religiøse dimensjonene ved livet. Den andre hindringen er en feil forståelse av begrepet medlidenhet. Det er bedre å dø enn å lide, hevdes det. Men medlidenhet går aldri ut på å avslutte et liv, men alltid på å støtte den syke, lindre lidelsen. En tredje hindring er den økte individualismen. Vi ser på andre som en begrensning av egen frihet og krever rettigheter, autonomi og tror det er opp til oss å frelse oss selv. Mens de som er avhengig av andres hjelp ofte blir sett på som en belastning og ivaretas på nåde. Og er du ikke nyttig og produktiv nok, så kan du kasseres. Vi får en bruk- og kastkultur, og det bekymrer pave Frans veldig mye. Og så kommer vi da til del 5, som formulerer kirkens lære i klartekst. Her går også troskongregasjonen løs på en rekke problematiske områder der menneskelivets verdi står på spill. Vi får kirkens lære i klartekst for å avklare hva vårt omsorgsoppdrag går ut på. En del protokoller og instrukser i helseinstitusjoner, ment for å unngå aggressiv behandling, reiser nå alvorlige problemer for plikten til å ivareta pasientens liv ved kritisk sykdom. Og det medfører store marginer for tvetydighet rundt plikten til å gi helsehjelp. Eksempelvis har vi instrukser som «do not resuscitate order», instruks om ikke å utføre hjerte-lungeredning eller «physician orders for life-sustaining treatment». Og de har opprinnelig vært ment for å hindre aggressiv medisinsk behandling i livets sluttfase, men fratar i dag ofte legene friheten og plikten til å beskytte liv også der de kunne gjort det. Og så brukes de som brekkstang for eutanasipraksis ved å la det være stor tvetydighet om plikten til å gi helsehjelp. Så kirken gjentar derfor forbudet mot eutanasi og assistert selvmord. Dødshjelp er en handling som er ond i seg selv under enhver situasjon og omstendighet. Dødshjelp er en forbrytelse mot menneskelivet, enten det skjer ved en tilsiktet handling eller unnlatelse som har til hensikt å forårsake døden. Eutanasi bryter mot Guds lov, krenker menneskeverdet, er en forbrytelse mot livet og et angrep på menneskeheten som helhet. Og enhver formell eller umiddelbar materiell medvirkning til eutanasi anses som en alvorlig synd mot menneskelivet. Ingen myndighet kan lovlig pålegge eller tillate en slik handling, for det undergraver samfunnets rettsorden som er tuftet på retten til liv. Assistert selvmord forsterker alvorlighetsgraden i handlingen og gjør en annen delaktig og hindrer ham i håpets teologale dyd. Og bortfall av skyld, altså ved der hvor noen er veldig fortvilt og altså deres egen skyld faller bort, så endrer ikke det drapshandlingens karakter. Og vi skal være litt obs på dette siste, at det å kunne ta et fritt valg, det rettferdiggjør ikke handlingens moralske innhold. Og det er her jeg tror vi ofte snubler i vår tid. Gud har gitt oss en fri vilje, men om vi av egen fri vilje velger noe som er ondt i seg selv,
som fornekter livet, blir ikke handlingen bedre eller verdigere av den grunn. Hva sier kirken vi skal gjøre da? Jo, vi kan tilby syke den hjelpen de trenger for å komme seg ut av sin fortvilelse, behandle, lindre smerte effektivt, gi uhelbredelig syke håp og åndelig støtte, åpne for det evige livs horisonter, du er bestemt til et liv i evig glede hos Gud, og fremfor alt bli hos den syke. Troskongregasjonen understreker at vi har en moralsk plikt til å utelukke aggressiv medisinsk behandling, altså behandling som vi kan kalle det for overbehandling, eller med uforholdsmessig plagsomme tiltak. Menneskeverdet gir oss retten til å dø under størst mulig ro og verdighet. Døden skal hverken fremskyndes eller utsettes med aggressiv medisinsk behandling. Det er lovlig å avstå fra behandling som fører til en besværlig og smertefull forlengelse av livet, så lenge man ikke avbryter behandlingstiltak som kroppen fortsatt har nytte av for å opprettholde sine livsviktige funksjoner. Opphør av nytteløs overbehandling må altså ikke lede til opphør av virksom behandling. Å avstå fra uforholdsmessige, smertefulle tiltak er ikke likestilt med selvmord og eutanasi. Og det er prinsippet om forholdsmessighet som ivaretar pasientens beste. Og enhver medisinsk handling må ha som mål å ledsage livet, aldri søke døden. Et ufravikelig prinsipp gjelder i den grunnleggende omsorgen, og det er kontinuitet i støtten av grunnleggende fysiologiske funksjoner, for eksempel ernæring av væske, pustehjelp osv. Når tilførsel av næringsstoffer og væsker ikke lenger er til fordel for pasienten, så må foreskriving av dem opphøre. Men det å frata pasienten hydrerende og ernæringsmessig støtte som er nødvendig for kroppens livsviktige funksjoner, det er å fremskynde døden på ulovlig vis og kan påføre pasienten stor unødig lidelse. Ernæring og hydrering anser kirken som grunnleggende pleie, en omsorg man skylder pasienten som person, som menneske. Plikten til riktig hydrering og ernæring kan kreve kunstig tilførsel, men må aldri skade eller påføre pasienten unødig lidelse. Så har vi den palliative omsorgen, hvor medisinen bruker smertestillende midler til å lindre lidelsen til kroniske og terminale pasienter. Og det er et meget verdifullt verktøy, ikke minst i pleien av kroniske pasienter, men også de som går mot livets slutt. Palliativ medisin kan bedre livskvaliteten betraktelig gjennom god smertelindring. Og palliativ omsorg skal være en helhetlig tilnærming som også omfatter åndelig støtte, hjelp til å håndtere dødens ugjenkallelige dimensjon gjennom samtale med prest eller annen egnet person. Men definisjonen av palliativ medisin i juridiske forskrifter er i senere år blitt tvetydig og kan omfatte også muligheten til å be om assistert selvmord og eutanasi, eller til å avbryte hydrering og ernæring, selv da levetidsprognosene er på uker eller måneder. Og slik praksis anser kirken som ulovlig. Kirken understreker familiens og de pårørendes sentrale rolle i omsorgen for den terminale pasienten. De lar pasienten erfare nærhet og verdsettelse og kjenne seg elsket. Familien har en grunnleggende sosial funksjon og en uerstattelig rolle og bør derfor også støttes opp av myndighetene, for eksempel i form av bedre muligheter for omsorgslønn og avlastningstilbud. Hospiser og palliative enheter er til stor hjelp og bør være steder der verdighetsterapi utøves med forpliktelse, kjærlighet og respekt for livet. Og så har vi pleien av ufødte, nyfødte og barn. Der vil kirken på ny bekrefte at fra unnfangelsen av er barn med misdannelser eller andre alvorlige diagnoser små pasienter som alltid skal ledsages med respekt for livet. Fostre nyfødte som får påvist diagnoser som er forenlige med liv må aldri utelukkes fra behandling, men ledsages som enhver annen pasient inntil døden naturlig inntreffer. Her husker dere kanskje Siri Fuglenberg, en lege som ventet et barn som fikk påvist trisomi 18, og hun måtte kjempe en kamp for at dette lille barnet som nyfødt skulle få noe pustestøtte og litt hjelp i det hele tatt. Det lille barnet
Evy Kristine døde bare 3 dager gammelt. Og Siri Fullenberg har engasjert seg veldig i kampen for trisomibarn og fikk da også menneskeverdslivsvernpris i 2018. Så kirken oppmuntrer til etablering av enheter for perinatal palliasjon, altså lindrende behandling for nyfødte, for de familiene som velger å gjennomføre fødsel av et barn med alvorlige diagnoser. I den pediatriske omsorgen, i pleien av barn altså, er det følgende grunnleggende prinsipper som alltid må følges. Barn i livets sluttfase har rett til respekt og omsorg for sin person. Aggressiv og urimelig insisterende behandling må unngås. Forsettlig fremskyndelse av barnets død må ikke skje. Sjelesorg for barnet bør omfatte dåp og konfirmasjon. Hydrering, ernæring, temperaturregulering, pustehjelp, smertelindring, skreddersys barnets behov. Relasjon barn-foreldre ivaretas, og barnets lidelser må reduseres så mye som mulig. Effektiv smertelindring kan føre til nedsatt bevissthet, men kirken tillater smertelindrende medisin som nedsetter bevisstheten, selv om en bivirkning av dette kan være at døden fremskyndes. Så langt mulig bør man ha sørget for pasientens åndelige forberedelse før medisineringen blir for omfattende. Derimot godtar ikke kirken sedering som direkte eller forsettlig forårsaker døden. Det er i praksis eutanasi. I situasjoner der en pasient forblir i en vedvarende tilstand av bevissthetstap, må man aldri begå feilslutningen at en syke ikke lenger er et menneske med tilhørende menneskeverd. Personen må anerkjennes i sin uendelige verdi og gis riktig behandling. Og noen forblir i en slik tilstand i årevis, men har like fullt rett til ernæring og hydrering, også kunstig tilført. Kun når slike tiltak blir uforholdsmessige, er nytteløse eller blir til for stor byrde, eller forårsaker negative effekter, skal man avstå fra denne grunnleggende pleien. Helsepersonellets omsorg må omfatte familien, pårørende, for det tar på å stå i en slik langvarig situasjon. Og pårørende må forsikres om en nærhet som hjelper dem til å ikke miste motet, og ikke anse behandlingsavslutning som eneste løsning. Når det gjelder reservasjonsrett for helsearbeidere og katolske institusjoner, så må man alltid nekte enhver form for formelt eller materielt samarbeid når loven tillater eutanasi og assistert selvmord. Det er aldri tillatt å medvirke til slike handlinger eller skape inntrykk av at man medvirker gjennom ord i gjerninger eller unnlatelser. Den eneste sanne rettighet er pasientens rett til å bli pleiet med ekte medmenneskelighet. Og der reservasjonsretten ikke anerkjennes, kan man komme i en situasjon der man plikter å være ulydig mot loven for ikke å legge urett til urett. Bispekonferanser og katolske institusjoner har et klart ansvar for å ivareta sin reservasjonsrett overfor myndighetene, overfor lovverk som tillater eutanasi og selvmord. Og samvittighetsfriheten er en menneskerettighet, og den er til hele samfunnets beste. Kirken har alltid hatt i oppdrag å ledsage døende med samaritans oppmerksomhet, lydhørhet, forståelse, medfølelse og diskresjon. Og slik ledsagelse skal være del av den palliative omsorgen og inkludere pasienten og dennes familie. Kirken forbereder den døde på selve møtet med livets herre. Gjennom sjelesorg og de helbredende sakramentene, forsoningens sakrament, sykesalvingen og eukaristien. Og dette har en enorm betydning for den døende. Nå mistet jeg en mus. Jeg vet ikke om det er noen teknikere her som kan hjelpe meg. Så er det et viktig punkt. Pastoralt skjønn overfor dem som ber om eutanasi eller assistert selvmord. Hvis en prest blir tilkalt til en person som har intensjoner om eller er i ferd med å begå eutanasi, hva skal han gjøre? Hvis personen ber om å skrifte, da må presten forsikre seg om anger. Gir personen uttrykk for sorg over sitt valg i ord eller gjerning, da kan presten gi synstilgivelse. Men hva med en som holder fast på beslutningen sin? Da kan ikke presten gi sakramentene og bør utsette synstilgivelsen og tilby ledsagelse. Inntil, det kan hende at altså,
Han må prøve å gi personen mulighet til å ønske sakramentet frem til siste slutt. Og kirkens utsettelse av synstilgivelsen er terapeutisk. Den er ment å bevege den troende til å endre på sin beslutning, til å gå for livet. Og hva om personen allerede er bevisstløs, da kan presten gi såkalt betinget synstilgivelse, dersom han kan anta at personen har gitt noe tegn til anger. Men presten må aldri vise tegn til å godkjenne eutanasihandlingen, eller bli værende under gjennomføringen. Det vil tolkes som medvirkning. Så anbefaler troskongregasjonen litt reform av, altså de har noen innspill til opplæring av helsearbeidere i fremtiden, fremme følsomheten for vår nestes lidelse i familie, skole og andre utdanningsinstitusjoner, utvide helsearbeidernes åndelige og moralske dannelse i sykehussjelesorgen, etablere gradsgivende og spesialiserende studieløp i palliativ behandling, og kristne helseinstitusjoner må inkludere psykologisk, moralsk og åndelig omsorg i den palliative behandlingen, altså se på det som et større fagfelt. Og så bør de også sørge for å ha på plass strukturer som ivaretar helsearbeiderne så de ikke blir utbrent. Det så vi jo nå nettopp under pandemien hvor viktig det var. Kongregasjonen slår fast at den største elendigheten for et menneske er mangelen på håp i møte med døden. Håp er alltid mulig, også i møte med døden. Og den barmhjertige samaritan viser oss hvordan dødssyke må vises omsorg for å lindre dem, bevare dem i nådens liv og mulig helbrede dem for alle sår, kanskje ikke minst de sjelelige. Kristus helbredet utallige mennesker, og som kristne er vi kalt til å forkynne hans helbredende kraft og elske og ta oss av vår neste. Kristus sier det uttrykkelig i lignelsen om den siste dom i Matteus evangeliet. Kom hit, dere som er velsignet av min far, og ta i arv det rike som er gjort i stand for dere fra verdens grunnfold ble lagt. Når gjorde vi det, Herre? Hver gang dere gjorde det mot en av deres minste søsken, mot en lidende bror eller søster, gjorde dere det mot meg.